Den som ser utløpet først, det Rotte, Gårdørs Kladderi. På utsida så trykker Sjøbrisens Dunder på. Det tjener seg tid her. Midt på oppløpet så det helt likt med disse to. Det Tuva Marie Grover som først i mål med nummer 9 Sjøbrisens Dunder. Foran Gårdørs Kladderi, to Max Fartum og så kom Charlie CC. Så fulgte Emerald Sibel, Smensk General og Baby fra Hauge.